pinsebevegelsen og var en skatteforkynner over hele Europa. Endetiden var Thoralf Gilbrands store emne, og han har skrevet mange bøker om den. I denne serien vil han ta oss med ifra begynnelsen til enden, på en underbar og velsignet måte. Vi gleder oss over å få lov til å presentere dette verket som ble gjort, slik at også i dag kan du få hjelp, du kan få trøst, men også en oppvåkning om at Jesus kommer snart igjen. Gud velsigne deg, og lykke til med serien.